haber işte. Men kan du flytte deg en halv meter tilbake? Ja, det kan jeg, men da jeg redd for at vi ser de folkene på siden her. Den balansen oppfyller meg. Vålmer det. Et sted som kjent for å være et helvete å spille på bortebane, så det Istanbul og Galatasarays hjemmebane. Fernando Muslera, Galatasarays keeper, fikk spørsmål fra en engelsk journalist i dag om han kan beskrive stemningen etter å ha spilt for klubben i 12 år, og da svarte han bare: har du vært der før? Ikke? Kos deg. Men dette risikerer å bli alt annet enn koselig for en hardt presset Erik Ten Hag og hans journalister. Forutsetningene kunne ikke vært enklere her i Istanbul. Hvis gjengen bak oss her slår Manchester United i morgen kveld, så er Manchester United allerede ute av Champions League. Og med tanke på... Han vet at det et nytt deleierskap på vei inn i klubben, Sir Jim Ratcliffe. Tamam. Gürkan, neredesin? Gürkan, 3 dakika var, hazır ol diyorlar abi. Değil mi? Evet,